Endelig ferdig med forelesning. Da skal jeg høre folk si, wow, det er så mye å finne på i fritiden som student. Jeg har lyst til å vise deg hva de snakker om. Og har vi egentlig fritid? Det spørs hvem det spør, men jeg har det i hvert fall. Litt for mye. Mitt navn er Kentaro, jeg studerer 5-årig master i energi og miljø, og i denne videoen her skal du få en sniktitt på hva en student kan finne på i fritiden. Jeg har også lyst til å gi noen tips til hvor og hvordan de kan finne på mye gøy, men først gjett hva jeg skal nå. Og det er feil, for jeg skal på surfetur. Dette er noe av det største som overrasket meg da jeg begynte å studere. Hvor mange muligheter du har, og hvor lett det egentlig er å komme seg ut og finne på noe. Så for meg så er ingen uker like. Enten så er jeg med på noe, eller så bare finner jeg på noe spill å gjøre. Og siden det hele tiden skjer noe, så må jeg av og til minne meg selv på at jeg fortsatt studerer, og må gjøre studieting. Så tilbake til forelesning. Where the river takes far away from home. Time to ponder in the fields around me, where there's nothing but the breeze and the great unknown. Leave your worries and your suitcase. All you don't need, nothing but you. So don't throw your hopes, start on wishing well. It's your I Trondheim er ekstremt mange grupper og arrangementer styrt av frivillighet. Jeg har for eksempel vært med å arrangere et maratonløp, og til gjengjeld så får jeg treffe folk med samme interesse og bare lage de beste minnene. Med andre ord så får du jobbe med ting du digger, med folk du digger, og du gjør mye sosialt ut av det. Men jeg har bare 24 timer i døgnet, og jeg er noe som heter fulltidsstudent. Så har jeg tid til så mye tull og tøys, samtidig som jeg presterer godt på skolen. La meg vise deg helt konkret en typisk uke. Det oransje det er det som er studierelatert, det røde er jobbrelatert, for jeg har deltidsjobb og vær over den slags. Og så har jeg preppret inn noen tider, trener jeg bare for å flekse litt. Og disse tomrommene her, det er det videoen handler om. Fritid. Og forresten, gi videoen en tommel opp hvis du liker å trene. Og hvis du ikke liker å trene, gi videoen en tommel opp. Tilbake til saken. Det varierer en del fra uke til uke hvordan jeg jobber. Alt det for eksempel hva de innleveringsfristen er, og det sosiale som skjer. Så det er egentlig veldig vanskelig å vise deg hva som faktisk er en typisk uke. Og altså, studiet er viktig for meg, og jeg synes det er interessant og gøy. Men det er også mye annet jeg har lyst til å få tid til, så da gjelder det bare å prioritere og strukturere riktig og være megaeffektiv. Fleksibiliteten jeg får som student, i hvert fall på mitt studie dette skoleåret, hjelper også ganske mye. For noen ganger så kan jeg bare ta en kjempelang helg og dra på eventyr, og så kan jeg ta igjen litt skole etterpå. Jeg er egentlig ikke en stor fan av multitasking, men jeg har sett forelesninger på bussen et par ganger for å spare litt tid. Ikke ideelt, men du vet, prioriteringer. Men jeg mener faktisk at det jeg driver på med i fritiden ikke er helt unyttig heller. For det første, det å ta litt avbrekk fra studiet hjelper meg med å holde motivasjonen oppe. For det andre så får jeg utvikle meg personlig. Jeg får trent på å jobbe i team, kommunisere og så videre. Og for det tredje så tror jeg arbeidsgivere synes det er et stort pluss at man er aktiv i fritiden. Og nå skal jeg på et oppdrag om å filme Energi og Miljø sin korgruppe. Straks tilbake.
Men la meg innrømme dette her. Jeg lever ikke en typisk studenthverdag. Jeg kan ikke representere alle studenter. Men det er jo også det jeg synes er ganske fint. Du lager din egen hverdag, så gjør som du vil. Det er heller ikke sånn at jeg er ultraproduktiv hele tiden. Av og til så synes jeg det er deilig med uker der det ikke skjer noe. Det jeg virkelig ville overbevise deg om, var at studenttiden, det er sånn du gjør det til, men det kan gjøre det utrolig gøy. Og du kan ha det gøy og gjøre det bra på skolen samtidig. Så helt til slutt så har jeg lyst til å gi noen tips til hvordan du kan få størst utbytte av tiden din som student. Det viktigste er, hold mulighetene åpne. Takk ja til tilbudene som kom din vei, og ikke minst, test dine grenser. Som student i Trondheim så er ikke dette så vanskelig. Jeg fikk vite mye fra fadderne mine om hva som finnes der ute, og fikk høre masse fra folk som står på stands på campus. Og når du treffer nye folk på arrangementer, så får du vite om nye ting og blir invitert på masse forskjellig. Jeg synes det er kjempegøy dette her. Jeg skal på utveksling, så dette her blir sikkert den siste videoen fra meg på lenge. Jeg er glad for at jeg fikk lage denne videoen her, så har jeg noe å se tilbake på, alle de gode minnene. Men jeg skal tilbake til Trondheim, så hvis du blir student, så treffes vi sikkert. Så vi ses!